So the first part was to look at hazardous working conditions, and 65% were exposed to at least one hazard. Did this relate to health? Yes, it did. The health here is measured on 1 to 5, and 5 being poorer health, is 1 being good health, very good health. So as the number of risks you were exposed to increased, so health became worse, or was reported worse. For mental health, we see the same pattern, that the more risks they were exposed to, the poorer they reported their mental health. Working alone and deciding when to take breaks had an influence on mental health, whereas the repetitiveness of jobs didn't. En veldig stor del av våre medlemmer for eksempel, som fortsatt etter 10 år i Norge jobber i bemanningsbransjen. Den reelle oppdragsgiveren har jo ingen forpliktelser i forhold til den bemanningsansatte. Det betyr at du kan bli kastet rett ut fra en byggeplass. Jeg har hatt eksempler på at folk liksom blir kastet ut med den begrunnelsen at de jobber for sakte. Og de vet selv at de jobber akkurat like fort som de andre de har jobbet sammen med. Det klart, sånne ting, det øker enormt stressnivå og gjør at du kan få plager av det, rett og slett. Veldig mange arbeidsinnvandrere har tungt fysisk arbeid, både fordi de jobber i de bransjene som tunge fysiske, men også fordi de innenfor de bransjene får de oppdragene som aller tyngst. Særlig når det gjelder bemanning, at det ofte at det blir leid inn folk for å ta de der tyngste jobbene som egentlig de norske ansatte kanskje ikke har så lyst til å ta. Veldig mange av våre medlemmer lever fortsatt alene her og har familien i Polen, selv om de har bodd her faktisk i 10 år. Det jo særlig kanskje de som litt eldre. Altså jeg tror nok gjennomsnittet på våre polske medlemmer, gjennomsnittsalderen høyere enn på våre norske medlemmer, eller resten av medlemsmassen. Veldig mange snakker om det at de ikke har noen sånne rutinemessige helseundersøkelser. Det går jo kanskje litt mer på egentlig faktisk forhold til arbeidsgiver, men mange av de polske arbeidsinnvandrerne vant til faktisk at arbeidsgiver gir deg sånne regelmessige rutinehelseundersøkelser, at det inngår på en måte i arbeidssituasjonen. Da det jo en del som da fortsatt har D-nummer for eksempel, som pendler hele tiden. De kan ha gjort det i mange, mange år. Og da har de jo da ikke fastlege i Norge, fordi de har D-nummer. Da kvalifiserer de ikke til å ha fastlege. Arbeidsinnvandrere blir mye oftere utsatt for at arbeidsgiver bestrider sykemeldingen. Altså de blir mistenkeliggjort i mye større grad. Og nettopp det at den retten til sykemelding faktisk fra en lege i hjemlandet ikke alltid blir respektert av arbeidsgiver. Jeg har jo eksempler på at folk ikke får noe skriftlig oppdrag for eksempel, så blir de syke, og så får de da et skriftlig oppdrag i ettertid hvor det avsluttet dagen før de ble syke, ikke sant? Jeg har et eksempel nå hvor hvor han har ventet veldig lenge på, ikke sant? En slagpasient for eksempel har ventet veldig lenge på å få noe sånn type undersøkelser av hodet. Altså det virker veldig merkelig på en måte. Og han opplever kanskje da at det en form for diskriminering, at han ikke blir behandlet likt som andre da, og selvfølgelig det kan være at man ikke like flink på grunn av språk og sånt til å på en måte stå på sine krav og si at jeg vil ha den og den undersøkelsen og sånt da. Man må jo for det første gjøre noe med den bemanningsbransjen, altså det et veldig sånn usunt forhold i et arbeidsgiverforhold, du har sånn faktisk trepartsforhold hvor det veldig sånn ansvarsforholdet blir på en måte brutt ned, pluss det der med midlertidigheten da. Nå har jo det gått i feil retning når det gjelder midlertidighet, ikke sant? Det ble åpnet for mer midlertidige kontrakter i 2015. Når det gjelder bemanningsbransjen så kommer det kanskje noen tiltak, men kanskje ikke så sterke som det burde være. Så det jo selvfølgelig, altså jeg har jo hatt eksempler på at folk har jobbet i sånn sterk malingslukt uten å få noe som helst verneutstyr, og de sender melding til arbeidsgiver, skaff oss verneutstyr, ingenting skjer. Til slutt så ble de sykemeldt. Og da var det også, i den situasjonen var det også sånn at arbeidsgiver bestred sykemeldingen etter at de hadde jobbet i det miljøet
i lengre tid uten verneutstyr. Så det klart, sånne ting jo også veldig viktig. Den undersøkelsen her, så den omfatter nesten 3000 arbeidstakere. Og det vi fant var jo at innleiegraden har jo skutt i været fra 12% i tilsvarende undersøkelse i 2013 til 35% i 2017. Det vil si at 4 av 10 arbeidstakere på byggeplassen i Oslo innleide. Og 85% av de som innleid da innleid uten at det lovlig. Det de erfarer fra ulykksoppfølgingen og tilsyn, og som eksempelvis studiene fra de nordiske nabolandene også viser, at det noen faktorer ved ulykkene som går igjen når utenlandske arbeidstakere har omkommet eller blitt skadet i arbeidsulykker. Og det da spesielt 4 faktorer som ofte går igjen. Norske ledere forventer at medarbeiderne sier ifra dersom en leders beskjed gjør arbeidet farlig, men mange østeuropeere har en tendens til å handle basert på beskjeden uten å stille spørsmål. Sikkerhetskravene som man har på plassen kan oppleves som ikke informative nok. Mange har problemer med å forstå engelsk, de har ikke info på andre språk enn norsk og engelsk, og vi ser at det vi plages med at folk ikke forstår hva vi har av sikkerhetsregler, altså i hovedbedriften. Det jo en sånn tendens til at det de innleide eller underentreprenørene som gjør de jobbene som jo de som kanskje farligst og tyngst. Og en østeuropeisk arbeidstaker kan av en grunn i større grad enn sine norske kolleger frykte at det å spørre opp igjen vil kunne bli oppfattet som å være usikker eller inkompetent. De kan også være redde for å få sparken, ikke få forlenget kontrakten dersom de viser at de ikke forstår. Og dette antagelig et mye større problem blant innleide enn blant de få, eller blant de fast ansatte.